Ja, hvordan var turen over fjellet? Ja, det var kjempebra. Vi har hatt en alldeles strålende tur. Vi har syklet sammen med Jeremy Anthony Arkilla, som 28 år, og som vår gjest I NRK-programmet, som skal sendes I morgen, søndag klokka 20.05. Og det som unikt med han, at han har syklet over med et annet menneskes hjerte. Han hjertetransplantert. Så det en sterk historie, og han kom inn på en veldig, synes jeg, flott tid. Han kjørte på 5 timer og 15 minutter. Så det var skikkelig imponert da. Var det noen problemer underveis? Nei, vi hadde ikke noen problemer. I dag, vet du hva, I dag så var det så flotte forhold. Det var strålende underveis, tørt og fint, bare noen sånne få partier med gjørme og sånn. Så vi har hatt en kjempetur. Nydelig, særlig fra ferdig med Rosinbakken og sånn, så det verste gjort liksom. Så da var det veldig bra. Men der står Jeremy der, så hvis du snur kameraet nå, så ser du han. Der står Jeremy. Det han som står der, og så det Einar Gude til venstre I gul jakke, som overlege på Rikshospitalet, hjerteavdeling. Så det har vært vårt team I dag, sammen med broren min som står her. Så vi har hatt en kjempetur. Men nå tenkte vi skulle gå og få oss en dusj, hvis det greit for dere. Det helt greit. Ja. Tusen takk for intervjuet. Ja,